Nå skal vi se på hvordan vi lager rapport. Og det skal være rapport av prisliste. Så vi får opprett rapport. Og rapportet viser. Vi velger tabellvare. Da skal vi ha med navn og pris. Vi vil også ha med opplysninger om varegruppe. Så vi tar med navn fra den, og da ser jeg at det står tabellvaregruppenavn og tabellvarenavn. Sorter etter varegruppe. Og sorter, altså grupperingsnivå. Altså hvis jeg vil legge til flere grupperingsnivå. Så velger vi sorter på stigende varenavn. Her har vi også forskjellige oppsett. Vi bruker trinn. Vi kan også justere papirretninger. Vi lar det stå på stående. Hva vil vi kalle rapporten? Den bruker RPT for rapport. Sånn. Fullfør. Da ser den slik ut. Det får så vidt OK oppsett. Men det går an å gjøre det. Finere. Så står det RPT prisliste 2, det står tabellvarenavn. Det er også funksjoner som at vi kan opprette adresselapp og sånne ting, men det kan de lese litt mer om i boka selv. Vi skal nå redigere rapporten. Da går vi inn i utformingsvisninga. Utformingen er oppsatt, det er ganske likt som på skjema, men her ser vi at vi har topptekstside og rapport, og bunntekstside og rapport. Vi kan redigere på samme måte, vi kan endre navn, for eksempel kalle det her bare prisliste. Vi kan kalle det her bare varegruppe. Og her bare navn. Det det skjer her nå er at i detalj så har vi kun de tekstboksene. Og hvis vi ser i rapportvisning så er det ene feltet her. Det andre her, og her kommer detalj. Vinduet. Så topptekstside, det er varegruppe navn og pris. Topptekst varegruppe nummer, da var brød og småbakst, kommer her. Og hva de forskjellige brødene og småbakstene er, kommer i detaljvinduet. Så det går på sorteringen av rapporten. Vi kan også gjøre denne rapporten litt smalere. Bare for å flytte på objektene sånn. Og da ser det litt bedre ut med en gang. Bare for at det står prisliste her, og dagens dato, sidetall og så videre. Vi skal nå opprette rapport fra spørring. Det er eksempel på side 224. Vi skal lage pakksedler, og da tar vi utgangspunkt i spørring pakkliste. Så opprett, og da går vi på rapportutforming. Og nå ser vi at det er ingen felt. Vi går på egenskapsside, og på fanen her som heter data, postkilde, så velger vi den spørringen som dukker i pakkliste.
da får vi opp de feltene. Nå har vi kun topptekstside, detalj og bunntekstside. Vi vil ha gruppering. Og det finner jeg her, gruppere og sortere øverst på bunnen under utforming. Legg til gruppe, gruppere på kundenummer. Og minst er størst. Og så har vi mer med topptekstinndeling, og så skal vi ha med bunntekstinndeling. Det kan endres på begge to. Legg til sortering. Da tar vi varenummer. Også stigende, altså fra minst til størst. Da har vi fått topptekstside, topptekst, kundenummer og bunntekst begge to. Vi kan ta bort topptekst og bunntekst på side. Og vi må legge til topptekst, bunntekst, rapport. Vi skal ha en kunde per side. Og for å få til det så markerer du bunntekst og ikke topptekst. Og så på egenskaper, den som ligger under verktøy under utforming. Og så egenskapssiden for bunntekst i rapport. Tving sideskift etter inndeling. Og så må vi legge til det vi skal ha med. Må vi lage litt plass. Vi skal ha kundenavn i topptaksen der. Vi skal ha adresse, postnummer og poststed. Og så skal vi ha kundenummer, ordrenummer og dato. Da skal vi legge inn det som skal i detalj og det som skal stå som overskrift der. Når du skal i detalj, så kan du bare dobbeltklikke på det du skal ha inn. Det er varenummer, det er navn fra varetabellen, bestilt antall og levert antall. Og så er det å få de titelboksene over linja. Hvis du gjør sånn, så blir hele med. Da må vi kopiere den. Altså den titelboksen, ikke der der varenummer faktisk kommer, men der det står varenummer. Og så må vi slette den andre. Så gjør vi sånn med alle sammen. Da kan vi se hvordan det ser ut. Velg en dato. Så vi, ok, det kommer at, sortert at det var noe mer. Og så kommer det en ny kunde. Men det er litt lang avstand mellom hver linje der. Det har med avstand her å gjøre. Så trekker den helt opp til. Så blir avstanden mindre. Du kan også smalne rapporten. Og vi skal se at her har ikke teksten plass. Her er det veldig god plass. Så skal vi venstre stille. Nei, dere kan stå høyrestilt først, men vi kan ta venstre still varenummer og bestilt og levert antall.
Da markerer vi alle egenskaper og på format. Så har vi tekstjustering venstre. Den må ta bedre plass. Så viktig at når du jobber med at de sjekker på samme dato hver gang. Da. Det er ikke sikkert alt er bestilt hver dag. Og så selvfølgelig pass på at de boksene står beint og sånn, så det blir pent. Vi skal også fjerne kantlinjene, for den vil vi ikke ha. For da ser du jo veldig godt at boksene er skjevplassert. Da markerer de dem på egenskapsside og kantlinjetype. Gjennomsiktig. Sånn. Da ser det litt bedre ut i hvert fall. Også litt om de forskjellige feltene. Topptekst i rapport. Den kommer bare én gang. Det er den der. Topptekst kundenummer er det her, og den kommer for hver kunde. Og så detaljområdet er det som kommer etterpå. Og det feltet som er tomt her, det er da bunnteksten. Her kan vi for eksempel legge inn utregning på totalt antall bestilt og totalt antall levert. Så setter vi inn en tekstboks. Så kan vi skrive totalt. Der. Og for å legge sammen så skriver jeg lik sum som en parentes og så klammeparentes og det vi skal summere. Sånn. Går vi inn og kikker på hvordan den blir. Får de totalen av alle der. Kunne gjøre det samme på levert antall. Da trenger vi ikke et nytt tekstfelt. Men også er lik sum. Litt usikker på om vi må ha stor S, men gjør det for sikkerhets skyld. Navnet på det feltet vi skal summere. Men også fjerne kantlinje. Der. Sånn. Og ser du at den ble jo helt ut på der. Og det er fordi at den boksen er fryktelig stor og stor på generelt. Jeg tror det er høyere justert. Automatisk. Du kan også legge inn topptekst i rapporten hvis du ønsker det. I boka så har de topptekst for kundenummer, sånn at det står bakseddel på alle, og ikke bare øverst i rapporten. I boka så ser du også at det er linjer, for eksempel under det er overskriftslinja der, og under alle detaljene. Det så er da, når du skal legge de to linjene, så må du ikke legge dem i detalj. For hvis du legger den over der, så vil den komme på hver linje. Den linje finner du oppe i kontrollet her. Den der. Den er litt tricky, for den er ikke bein, så å si automatisk, men hvis det ikke skjer i linja når du har laget den, så blir det bein. Og så velger vi tykkelse her. For eksempel tre punkt. Så kan vi gå og se hvordan den skjønnes ut. Sånn, da får du en linje over der. Har vi lagt den i detaljfeltet, så har den kommet mellom hver vare. Så husk på å endre navnet på den
Altså navnet på de boksene endrer de sånn som de vil selv, sånn at det kan stå levert, kan stå bestilt, stå varenavn. Kan også legge inn sidetall. Om du skal bare ha side, for eksempel side 1 eller side 1 av 4, hvor du skal ha den. Da kommer automatisk topptekst og bunntekst side. Men hvis du ser her, så står det en formel i den boksen der. Så hvis du ikke skal ha sideinndelingen, så kan vi legge inn en tekstboks igjen. Og så kan vi skrive er lik side, og så husk et mellomrom, og side. Ups. Sånn. Kommer det side 1 der. Og hvis vi skriver side, altså det der er tekst som skal stå, og det der er hvilken side det er, ny tekst og antall sider. Det vi ser nå, det står side 1 av 1 på alle. Så da er det et eller annet som ikke stemmer med sideskiftet. Og det kan være for at vi ikke har den sideinndelingen. Mest sannsynlig.